begynte på nytt igjen. Vi var på i Lakselv, jeg var med det her musikk i Troms i fjor. Det var et sakral sånn julekonsert vi hadde. Det var helt fantastisk egentlig. Det var samiske og finske og norske julesanger. Og rett før konserten i Lakselv så kom det en kjæring, og jeg tror ikke jeg helt hadde skjønt hva den konserten skulle gå ut på, så sa de, Ola Brennes, hvis ikke du spiller den mi pia, så dreper jeg deg. Vær med på refrenget. Du har først tøft av hver dag, og det er jo den da ditt og skulle være i dag. Men i dia, nei, vi vet. Vi gjør hverandre teller med hund og hår, her tror jeg ikke første mosebord står. Men i dia, nei, her er det nok ikke smugga tvil i det hele tatt. Og skinnende syn. Ja, under din turkise sandalen du har, er det fræsa inn en melding, og den er klar. Du er ny, Pia, der du har skrevet med levestilen din. Du er min.